I denne videoen skal vi se på hvordan kunstig intelligens kan støtte eleven når den skal holde en presentasjon, eller ikke minst øve på å holde en presentasjon. Veldig mange mennesker liker ikke å holde en presentasjon, og det nok mange av oss som har følt på den lille klumpen i magen når vi skal holde en presentasjon foran andre. Desto viktigere blir det at vi trener på dette her på skolen, for det en utfordring for mange å skal holde en presentasjon. Det kan være ofte vanskelig for oss som lærere å støtte eleven i denne prosessen, for det ofte det som skjer at selve øvinga skjer ved at man holder presentasjonen foran klassen. En vanlig situasjon kan være sånn som denne. Eleven lager presentasjonen sin, den øver på presentasjonen på egen hånd, den fremfører presentasjonen foran klassen, og så får man tilbakemelding av medelever og læreren. I en bedre setting, tenker jeg, at vi tar i bruk kunstig intelligens i denne prosessen. Fremdeles så lager eleven presentasjonen sin, men når den skal øve på å holde presentasjonen, så gjør den det inn i noe som heter Presentation Coach i PowerPoint. Det som da skjer at man øver selvfølgelig på presentasjonen, men man får også en tilbakemelding fra den kunstige intelligensen på hvordan presentasjonen gikk. Og så, etter å ha fått denne presentasjonen, så kan enten eleven øve igjen, eller gå ut i den virkelige presentasjonen sin og holde den foran medelevene i klassen. Og så får man tilbakemelding fra læreren. I denne prosessen så får eleven tilbakemelding to ganger i stedet for en. Og vi lærere, vi har jo ikke så mye tid å avse, så her tenker jeg, her det fornuftig å bruke kunstig intelligens på den riktige måten. Det jeg skal vise deg nå, den heter Presentation Coach eller Speaker Coach. Jeg skal også fortelle deg at det finnes et annet verktøy som heter Speak Progress eller presentasjonsfremdrift, som enda ikke har kommet på norsk når jeg lager denne videoen, som et verktøy i Teams der du kan lage en oppgave til eleven, og de kan holde presentasjonen sin, få tilbakemelding personlig, men du som lærer får også denne tilbakemeldingen, og kan tracke utviklingen i presentasjonene til elevene over tid. Men vi skal snakke om Presentation Coach. Dessverre så finnes ikke Presentation Coach i den norske versjonen av PowerPoint enda når denne videoen ble laget. Vi kan jo bare håpe at den snart blir tilgjengelig også for å holde presentasjoner på norsk. Nå skal jeg vise deg hvordan du går fram for å aktivere Presentation Coach, eller Rehearse with Coach, som man heter inne i PowerPoint, selv om du har en norsk PowerPoint. For hemmeligheten, det at vi må gjøre om menyspråket i PowerPoint til engelsk. Og det gjør vi på følgende måte. Da går vi til Fil, borte til venstre. Så går vi helt nederst på Alternativer. Så går vi opp og velger Språk. Nå har jeg allerede lagt til engelsk, det ikke sikkert du har på din PC, så du må muligens gå bort her og trykke på legg til språk, og så må du finne engelsk og trykke installer. Jeg har altså allerede gjort dette, og det vi må gjøre, vi må få engelsk til å være det prefererte språket. Da trykker jeg på engelsk, og så trykker jeg på flytt opp, og så trykker jeg på OK. Og så trykker jeg på OK for å endre språkinnstillingene. Så må jeg gå og slå av PowerPoint. Og når jeg åpner den på nytt igjen, så ser vi at menyspråket har gått over til å bli engelsk. Og da går jeg på det som på engelsk heter slideshow, det som var lysbildefremvisning på norsk. Og da har jeg fått fram denne knappen som heter Rehearse with Coach. Når jeg trykker på Rehearse with Coach, så får jeg opp denne lille skjermen nederst til høyre som heter Start Rehearsing. Og her kan jeg få live feedback, og jeg trykker nå på knappen Start Rehearsing. Nå vil jeg henvise til følgende. Det at de nederst så ser vi nå en klokke som går. Det tiden vi har brukt til presentasjonen. Og så
får vi en mulighet til å trykke på mikrofonen. Hvis du trykker på mikrofonen, så pauser vi opptaket hvis du vil. Og denne bjella, den betyr at vi skal gå ut av eventuelt denne presentasjonsmodusen. Men nå skal jeg fortsette. Da holder jeg et innlegg om denne presentasjonen. Jeg får tilbakemeldinger som du ser nederst hvis jeg sier og så videre. Så sier han, prøv ikke å bruke så mange sånne fyllord. Og så hold i gang, ikke snakk for sakte, jeg skal snakke passe, jeg skal ha en pace som riktig. Jeg skal bruke litt forskjellig her, og så... Når jeg ferdig, så får jeg fram denne rapporten, og selv om jeg har snakket norsk i denne presentasjonen, så har den fremdeles registrert at jeg har snakket 117 ord. Det varte i 2 timer og 10 sekunder. Det var 11 lysbilder i presentasjonen min. Her ser jeg at her er pitch, altså uttalenivå på hvordan jeg har snakket. Jeg får average time, altså hva gjennomsnittsord per minutt ligger på i presentasjonen min i de forskjellige fasene, og jeg får litt mer tilbakemelding som du ser på skjermen her nå. Om du min student på Høgskolen i Østfold, så vil jeg at du skal ta fram klipp- og tegnverktøyet, for nå skal du nemlig ta et skjermbilde av denne rapporten, og da tar jeg og klikker her. Du kan også ta Shift Windows S for å få fram dette vinduet. Tar jeg et nytt vindu, og så tar jeg og så klipper jeg ut denne rapporten. Og den, dette bildet som du nå har mulighet til å lagre, det ved å trykke på disketten her, som du lagrer et sted du vet hvor du vil ha den, og så leverer du dette bildet inn i LMS vårt. Og helt til slutt så har jeg lest inn det samme presentasjonen en gang til på engelsk, og da kan du jo se en litt annen utvikling, men det som var mest spennende, tenker jeg, det var her nede. Her fikk jeg nemlig en tilbakemelding på at jeg var alt for mye, at jeg leste det som sto på sliden, at jeg skulle prøve å snakke ut. Og da oppdaget den kunstig intelligensen at jeg faktisk leste det som sto på skjermen, og gi meg den tilbakemeldingen. Alt i alt så synes jeg at dette er en veldig, veldig spennende måte å bruke kunstig intelligens på. Rett og slett at studenten får mer feedback, mer øvelse, og kanskje er bedre rustet for å holde presentasjonen foran klassen og andre i fremtiden.